Trin på Delta. Test, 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 test. Oh ja, der wäre mehr. Da kommen wir ganz kurz Helikopter. Ja. Oi, hvor mange som hopper i den sånn. Nei, helt ned. Og vi hopper på delta der. Ja, men tid på oss da, det er det. Det er kanskje mye opp på bakom den båten. Jeg dog. Ja, det er gitt. Ja, det er gitt. Nei, det var båt. Fikk noen, ja. Venstre båt om deg. Jeg er død nei. Igjen. Bakom deg har du båt nå. Åttende kulesplugginget riktig som er din der. Nei, det var en bra kulesplugg. Det var en bra killstreak, säger du, lite lugnt sådär. Ja, du ska säga att det var en okej, ska du säga det då. Okej, där är den som är osynlig.